avdelingsmann, det er en hemmelig avdeling, og du kan regne med at du kjører i kamp, og du kan komme det ganske fort. Men par måneders tid, så kan det kanskje ordne seg. Ja vel, det var greit, så dermed så tok vi fast, og jeg var kommet inn i Martin Linges avdeling. Skulle jo være utdannet først da, og da jeg skulle til å gå, så jeg bort på meg med et lite smil og sånn, er du gift? Nei, sa jeg. Ja, det var godt, sa han, så slipper jeg å føre kjæringa. Det var litt paff. Tenkte, det er verden, det er vist alvor dette. Og så sa han, jeg skal bo på et hotell, og dit skal du bli vist av en sersjant. Så han sendte sersjant med meg, og han førte meg til dette hotellet som heter Veles Hotel i Gloucester Road, og der skulle vi bo når vi var i London. Ja, det var en lang tur det der, og nå, da vi nå kom ut fra Veles Hotel, og jeg hadde fått sett det, så reiste jeg opp til sjømannskirka vår, som var Conti Hotel i Russell Square. Der kunne jeg regne med å møte kjent folk, og i det jeg kom inn i det hotellsalongen, så hørte denne tonen fra, ja, White Cliffs og Dover. Jeg var endelig i England. Ja. Thank you.
Ja, det var kort vei til å få uniform på seg. Marinens, herrens eller flyvåpnets. Og for min del var det jo herrens under Martin Linges kommando, eller i hans avdeling. Det var en merkelig ting å plutselig begynne å gå i takt og å marsjere. En skulle herde føttene, sa britene, og vi måtte herde dem og gå på asfalt fra en leir i Sør-England, ved Stadheim heter den, og var der. Men vi gikk der og sleit med disse støvlene og tenkte at det er verden alt det de finner på for en skal kunne lære å slåss, blant annet skal han gå i takt. Men alt dette her er jo vanlig soldat, kritikk som til alle tider, og vi som hadde rømt over alle hav for å komme hit, vi hadde jo ikke grunn til å være sure fordi vi nå fikk plast på beina våre, men det visste at vi var såpass gutt. Guttaktig, at vi syntes det var ille at vi skulle kaste vekk time med å gå der og marsjere på gatene. Men når det så begynner å bli vanskelig, så dukker det plutselig opp en vise som vi da lærte å synge, og det er «She will coming round the mountains when she comes». Et års tid før vi liksom begynte å kjenne at vi hadde blitt vant med både uniformen og støvlene, og vi hadde lært å bruke våpnene, og vi hadde ennå ikke vært i felten, skjønt. I felten hadde vi vært i vårt senter året i slutten av november 1941. Det var ikke lenge siden vi hadde rømt med en sett i andre linjekarer, og flere hundre britiske kommandosoldater. Vi skulle gå til et ukjent område som visste seg å være Lofoten, og vi kom dit juledag 1941. Vi skulle egentlig i land for å være der en stund, men de visste det at britene hadde ikke regnet med det tyske flyvåpen, som hadde forsterket flybasene sine i nord, Bardufoss især og Bodø, og vi lå der inn i på regnet og var blitt mottatt som helter. Freden var jo kommet til deg, eller fridommen i alle fall. De hadde fridom en dag, og kanskje en halvannen dag, og så fikk vi plutselig retrettordre. Vi hadde tenkt vi skulle være som sagt, og vi skulle sprenge en del fyrlykter, og vi skulle gå løs på den tyske sjøtransporten med magneter og sprengstoff. Det var det vi skulle, men av en eller annen årsak som hører meg til krigens typiske mysterier så lenge det går før seg, men som vi nå vet i historiens lys, så var britene enda ikke sterke nok, viste seg.
Men det de hadde tenkt seg var å gi Hitler et lite vink om at de kunne klare å komme seg inn med en stor styrke, 20 fartøy i alt, til en havn i Norge uten å bli møtt av en eneste tysk soldat. Vi tog noen få til fang og tog med oss flere 100 frivillige som ville til England og kom til Skapaflå ganske nedfor i grunnen, fordi vi ikke hadde fått luft utført det vi skulle, men der fikk vi da beskjed om at vår venn og sjef Martin Linge, han hadde vært i Måløy den andre juldag, og der hadde vært kamp for alvor, og han hadde fallet. Og det var som et lokkfall nedover oss, og det var et tap så tungt at vi gikk så seg inn i en depresjon i kompaniet vårt etterpå, og det tok en lang stund. Heldigvis ble jeg sendt av gårde på et radiokurs som skulle være 3 måneder for å utdanne meg til radiotelegrafist i Sør-England. Så jeg reiste fra depresjonen opp i Skottland, og etter hvert så kom det seg jo der også. Da fikk vi etter hvert nye oppgaver og nye ledere, og dødsfall i krig er jo slett ikke uvanlig, men vi har mistet vår sjef. Og det vi har visst, det var ikke bare en sjef, men det var en inspirator, en uvanlig kar. Og det førte til at for den tiden av så kallet vi oss bare Lingefolk. Og da krigen var slutt, og vi kunne snakke åpent rett ut til alle, så kallet vi oss Kompani Linge. Men det var først i 1945. Men vi var altså kommet så langt at vi nå i 1942, da denne krisen var over, det var kommet over krisen, og vi satt opp i Skottland, og i hovedleiren vår 26, som det hette, nummer 26, så kunne vi sitte der av og til, og så kunne det komme over oss en underlig kjensle av at det var langt til Norge. Og da hendte det at en kar steg opp og slo han på piano og en tone, og så var det en tenorsanger fra Ålesund, Ivar Mestresen. Han kom senere til Ulsteinvik som Linge-instruktør. Men Ivar Ness, han stemte i Når fjordene blåner. Yeah.
I det skotske høglandet drev vi med lange utmarsjer og trening i nærkamp, plutselig overfall, eksplosjoner for skjulte ladninger i sengestolper, hattene fauk mellom oss, luer for det verste. Men det var en av oss som hadde med seg hatt for å svile, og den ble ustyrtelig moro, for det la alltid en ladning i den og plasjøtten rundt omkring. Og i hele tatt så var det guttaktig i oss nok så sterkt fremme en tid. Og stundet var jeg tenkt som så at britten hadde nok tenkt at la de bare herje på, de får ikke mer sprengstoff enn de skal, og de lærer seg til å bli vant med smell, og de lærer seg til å tåle plutselig sjokkerende opplevelser på klosshold. Så det lette oss bare herje på. Så det tok noe ende det også, og vi valgte meg heller å gå i fjellet, og vi måtte selvfølgelig trene der også. Vi måtte gå marsjer, vi måtte gå ut, svære ut marsjer, og vi måtte sende gårde på 6-7 mils angrepstokt, der vi skulle gå løs på skotske anlegg, små herrlegninger som lå rundt omkring der i området. Vi visste om det, men vi hadde ikke noe særlig mer kjennskap til det, men vi speidet strøm til det og angrep, og fikk juling og var juling tilbake, og slik gikk vi og herjet på til vi kom tilbake ut på kvelden, og da tok vi liksom godt og spilte fotball etterpå. Og det der har jeg tenkt på senere, at det er nest